Så jeg etter her vi en bibeltøyma i Iktos, og jeg får halta fram vi Johannes evangelium, og vi kommet til kjenta kapittel. Så i den ferie at tåsa om nøkere av de første versene i kjenta kapitlet, det var nok til 13 første, og kanskje åren byrja på hentan kapitlen, så tänkte jag nämna det här att åren vi börja jag syns efter ut här som vi har tagit som har lytt sintor och tänkte på att nämna det här att här ser åren ta Jesus Jack här nere och görne ta färdas han rätteliga nägg och i de kapitlen framan undan här finner vi att han imiska stäger och i landet någon. Han var bei här norre och i Galilea vid Genesaretsjäk och han var här så i Judea och Jerusalem och i Örnbojen här. Och hvis vi lyckas täcka hela kapitlen här och i hela kapitlen för han till Jerusalem. Han var här norre, han för Jerusalem och levshela högtöjne. Och så färdas Jesus efter och fram. Vi kan lycka nämna det här att i första kapitlet finner vi den här Sorieland, någon har varit med Anna i Betania som låg takt vid Jerusalem. Och i ören kapitlet var han i Kana här norre och sen var han i Jerusalem. Och i tredje kapitlet var han i Jerusalem. Här vi hör om Nicodemus. Och i fjärde kapitlet tar han efter här norre och i Galilea. Vi minns kanske till att han får norre Jöknon Samaria och mötte till samversko kvinnorna och kom till Galilea. Och i femte kapitlet tar han efter Jerusalem. Här han hittade hin sjuka vid Bethesda Hill. Och i sjätte kapitlet på en fram undan här så tar finna vi den efter här norre och i landet vid Genesaret vatten och vid kan jag minnas det att här var det han gjorde hade stora undre mättingar undre här mätta i här 5000 människor omfram kvinnor och barn och ösnen för ut och sände lärarsvänner ut av vattnet och att han själv gick av vattnet. Men så kommer det kända kapitel. Kända kapitel 3,5 vers och jag ska alltså som sagt tåsa om en 13 vers här och i det. Jag alltid för att läsa två i första verserna. Här stendur i första verset och ören verset. Efter detta färdas Jesus i Galilea. Då han ville inte färdas i Judea, vet att jödarna lov hon ett lövenom och högt och jödarna levsal och högt och in var när. Här stendur hesen kapitlen börjar vid hesen baun åren efter detta. Johannes brukar hesebei årene og i flere ferner, i flere kapitlen, og i bei 15 og 16 og kjente kapittel byrja vi hesen på årene etter hettar. Hetta viser at det var en avvis tøy gingen og i middelen hese kapitlene. Det kom ikke bort at nok for en årene, det ligger i hesen årene etter hettar. Og mittlen sakta og kjenta kapittel omløy et halvt år gynge. Vi leser i kapittel 6, vers 4, at postjener høgt og jødana var nær, og det var jo vare, og i mars-april-måned, just som det nå. Og den kapitlen, altså sakta kapittel, her var det at han den langste i Johannes evangelium, ser ut til at fæta best om 8 samdøver. Og så kommer vi til kjenta kapittel, hver vi leser hettar at etter hetta fyrres han i Galilea, og så leser vi det i ørenverset, levsal og høgtøyen var nær, hun var hilden, og levsal og høgtøyen var nær, og det var en høgtøy som var hilden om heste. Og så kunne vi kanskje spyrja okkom, hva er Jesus gjørst det her halva året som Johannes ikke skriver om. Hinner evangelisterne sier akkurat om det, det sier rettelig ikke om det, særlig Lukas ganske. Og her sier vi at han heser her mannene nøytte nekva av sine tog, sammen med sine lærersvønner, hver han taler i tiltår, og lærte tar nekv imist om det antalliga løyve og så framveis. Med andre så gjør vi også til at han var oppe av fjallen,
her han ombrøttest fyrtøymon, og rødt ljøa i hemmelig, hette sonen min hin elskar som jeg har tokka til. Men altså, Johannes skriver ikke om det, han veler seg nekra avvisar hendingar bortsett ur, og alle hese hendingar gjør han vi øynon endamale, og til hettar å vise av Jesus Kristus, kom han i holde, hesen her som kom nir av hjørna, med samstundes vær god. Og så leser vi det her i første verset som vi langt har lyst, at han ferreist Judea. Og som langt har nevnt, så ferreist han og hese månene her nore og i landen og i Galilea. Så han stender det her at han ville ikke ferreist Judea, vid at jødene lov hon etter løyven. Helt det verur at jødene her møgnast vi tar løyande jødene. Vi sutja, som vi leser Jøkken evangeliene, at hertre til Jesus gjør det større og større. Aktor og oftere stendur at jødene lov Jesus etter løyvenon, at lov drepan, at lov tekan, og så framvegis. Bare i hesen kapitlen, altså kjenta, stendur einar 8 ferir akkurst hettar at tar at lov tekan, og at gjøre avigjan, at drepa han. Som jeg har nevnt for, Jesus, som var sannur god, var samstundes av sagt menneske. Vi kan si 100% god og 100% menneske. Og vi har som bauen egenløygon levde han de årene han var her av hjørne. Han kunne godt haft nytt sånne goddomlige og meie og just enda av ødlund heimon som lov honom etter løyvenon. Han har kraft til alt som han ville, men til var ikke til som han var kommet til. Og tog helt han seg i frie hesa tøyene her nord i landen og i Galilea. Vi kjenner jo her at Jesus selv lærte om at veveren smeler som fører til løyve. Og vi kan si at han selv øysene og hesen og ikke vurste veien og vært av fullkomna fyrdømme. Han gikk av hei som smela ved. Og så løser vi i øronverset, heter og høgte jødana, leivsal høgtøyen vær nær. Leivsal høgtøyen vær som sagt om heste, hun begynte den 15. Tisri, som man var nært, og som sverre til omlai 20. oktober 20. Høgtøyen var det i einar var det i tjeideir, og var hilden for å takka gode for grøyene som var kommet i hus. Og samstånds var hun øysene hilden for å takka gode for at han hadde vært vitthøymon til årene til gjenko ut i øyemørskene etter å være kommet ut ur Egyptalandet. Og så bo folk i leivsølun, oppi av husatekjon, ut i gøtene eller æresane, og så les myntos til Israels folk som bo i kjølton at 40 årene ute i øyemørskene. Så kunne vi lesa, eller så skal jeg lese vers 3-5. Her det stendur, ta han satt og brøver hans ravian, fær bostur hene og fær til Judea, så æsne lærersvenner tøyne kunne få suttja versk tøyne som du gjerst. Tøy andre gjer nekka i London, til han sjálfur ligger etter å være kjentur, middelfolk. Gjerst du hetta, så viste fri heimenon, då heldur ikkje brøver hans tro av han. Jesus åtte yngre bodjar, og i verlegan var det halvbodjar, vi til at Jesus, som den eldste, han var gitin av heilige andan, og Maria var mamma hans og at han giftes han vi Josef, som øysene ble jøriske pape Jesus her, og så fikk han øysene ånderbød, begge siner og døter, og det stendur i Matteus 13:5 her, 4 av bødgene nevnt, det var ikke om det var flere, men hvordan var det 4, og det stendur såleis i Matteus 13:5, hette ikke sonur transmien, øyder ikke mor hans Maria, og øyder ikke brøver hans Jakob, Josef, Simon og Judas. Og her stendte så til utrolige at de tro ikke av han. Hokst du kom til, de hadde bo sammen ved honom etter så mange år,
tar høyt å se hans underversk, tar høyt å oppleva hans røyno og synda fri og natturo, og så framveis. Men hette just et døme at det var ikke slukt som fer okkon at trykva av Jesus. Vi vera ikke trykkvandi og frelst for det, vi, om vi så må sige, liv og hånd og nær, skilt av tannhatt, at vi, for jeg bruker et nøytøyermål, genga av møte, eller kyrkjo, bi okra bøner, skikk okkom vel, gjera gauar gjerer, djeva velgerande endamål, eller hvert vi nu kunna finne på, eller hoksa Vi var heller ikke frelst av å suttja stor underversk. Vi kjenner kanskje søvna om Rygaman og Lazarus, som vi leser i Lukas 16. Tar døy og bæger, og Rygemauer lett opp egene og i deia Rygenon. Og han ser så Abraham lengt borster, og han sier vi han om han ikke kunne senda Lazarus til brøver hans, som han åtte hjemme ved hos 5 brøver, og på Abraham sier han tar her Moses og profetene, og nei, han ber han senda onkran fra dem deg, og ta det Jesus, ta det Abraham sier vi Rygaman, høyra tøyr ikke Moses og profetene, leta tøyr seg heldur ikke ivetala om onker ryser opp fra hinnom deg, så det var ikke det som gjør det da. Og det imiska meningar om Kui bøtjane vil det hava Jesus affæra til Jerusalem, kui der bør han færa. Onker heldur at han kanskje vana og at han hvis han følger Judea til høvestegjen i Jerusalem og av leivsel høgtøyene, her kom ometalig rikva av følge til hese høgtøyene, at han så for at gjøre stor underversk her, til dømes av metta ødel vi nokron favon breion, eller oksjåvare, så får han at bli velkjentur og veldomtur, og så får til øysene kanskje at avvirska torra støv, så løys at torra øysene kunne gjerast kjenter tog tøyre åtta enn så overføran bodja. Hatt er gyting, men det kunne bent av at det var okkerslukt skøy motiver som tøyre høyde. Og tar sida vi Jesus så i vers 4, «Ongen gjer nekka og i lønton, ta han sjálvur ligger etter å være kjentur med folk. Gjørst du hetta, så viste fyrir heimenon. Tu ligger etter å være kjentur, sier tar bøtjane vi Jesus. Det ser ut som at tar halte at Jesus tror etter at gjeras kjentur og velomtøktur og å få nekva allmenna omrøv. Hvor skulle han annars gjørst ødelig sier store underversene? Og i vereløykanon, det som da skjer vi han til at du ligger etter å være kjentur. Nå har du godt høve å vise hva du do til. Gengisk her oppe i Galilea og med all, her nek færre folk. Fær helt til Jerusalem, her vil leivsala høgtøyen og stikkvande fullt av folket. Her har du møvlegan å vise til. Og ta et hår sier vi han hettar, gjerst du hettar, altså ligger etter å være kjentur, så viste fyrir heimenon. Og det kunne være øyelig frøstande tja Jesus at ikke av en slukon høve. Og anskje at Iva stod var til hin ønte som var på spil hendan dagen. Hetta lujist øyelig nekk tog som djevelen gjør det hina fyr, ta han frøsta Jesus ute i øyemarskene. Og med til anna sier, «Erst du sonur Guds?» Så sier vi henta støyen at han skal være brei, som han sier vi han til han var våren så svengur. Etla tar han før nian av et høgt fjall, ekvelig høgt fjall stenda vi noen, og sier, «Vilt du fatla nyer, og til bia med skal det alt være tøyt.» Men sjølvan det tøy betur Jesus er nok det alt det vi åren. Og aktor rønte hin ønte av frøsta han, enn ta han var komen upp att hänga av krossen och jag nu och fick folk i Europa är du sonur Guds så kom ner av krossen men Gud har lov han lät sig inte frösta. Vi kunde också hugsa om det här. Hur så måste Jesus häva till
vi hesen her at brøver hans er ikke ville trykke av han. Det må ha vært i honom og metalliga sorst. Men det gode tøyintene til det at hese bodjar, hese brøver, søttene var brøytermenn, og tro av han, og gjør det sanne lærersveinar og tjenere gods. Det ser ut til at Jesus var ferdig gjøkken deian og var opprisen etter opprøsjonene. Ta lesa vid i Apostlasøvene kapittel 8 og vers 14, og vers 13 stendet til at tar helt og saman lærersvennerne og tar vare i salen og i erva, og her hildur bøn, og i vers 14 stendur atler heser, altså lærersvennerne, hildur av i bønene av øynen hoa, saman vi nøkron kvinnon, Mario, mor Jesusar, og hva så? Og brøron hansara. Tar var blinner ombrøtte menn, og vi vidar jo øysen til at tveir av brøron hansara, Jakob og Judas, har skrivet kvørse brev som standa i Nya testamentet. Så skal jeg lese vers 6 og 28. Stendur, Jesus sier vittor, «Tøy moin er ikke kommet enn, men tøy tikkar er alltid i hånden. Heimeren kan ikke heta tikkun, men med hetaron, tøy er vittne om han er verskansar er ønd. Færre tid nian til høgtøyina, færre ikke enn nian til hesa høgtøy. Tøy moin er ikke fullkommen enn.» Tværferer og i hesen her 3 versen og nevner Jesus om tøyina. Vers 6, tøymoin er ikke kommet enn. Vers 8, tøymoin er ikke fullkommen enn. Hetta talar til okkara om at alt som Jesus tog seg fire var etter øyne i atlan som var løgt til rattes, holdt fra evnen. Alt var lagt til rattes framan undan. Og vi sier at det er flere ferier i evangelien, til dømes og i hesson kapitlen stendur 1 fra 3, vers 32, ta rundt og tar, kapittel 6, vers 32, ta rundt og tar at heka han, men tau lei ongen hånd av han, tøy med hansara, vær ikke komen. Og i kapittel 8 stendur hette versen, vers 20, hesi år tala i han ved tempelkistna, med han har lærte i tempelen, og ongen lei hånd av han, tøyme hansara vær ikke komen. Og vi kunne også tenke kapittel 12, vers 22. Nå er salmoen og engest, og hva skal jeg sia? Fægir frelse meg fra hesen tøyma, til just tøy er komen, til henta tøyma. Og vi kunne også tenke apostlasøvne, her stendur i kapittel 8, vers 6-6, jeg kan lese 2 verser. Tar nå var komne skjerman, spurte der han av store lærersvennen, eller apostlaner, Herre, hetta tøyen tøy to endurrøyser Israel rujtje? Han sværa i tøymon, til ikkje fire tikkon at vita tøyer og tøymar. Og så sier han, som fægeren hever avsett av sin egna valde. Så vi sier til at det er god som heldur allar tøy i sin hånd. Paulus nevnte òsne flere ferier mitt landa, og i Efesosbrevet kapittel 8 her han tåsar om hushalt og i fytling tøyana, og i Galaterbrevet 4:4 sier han, men ta i fytling tøyaren kom, sende god sånn føttan av kvinno, føttan under lovene. Og så er det stendet atter, og òsne stendet det om atter kommer Jesus, ta Jesus skal komme atter, til òsne en avvisan tøy, en tøyma, og et sekund, kunne vi sige, som avgjørst framan undan, holdt fra evnen som god til avgjørst, når han skal sende Jesus atter av hjørna, at håndta de som har tidlig med hon som sin personlige frelsere. Og her kan du lykka nevna 8, og det er det som stender i kapittel 5 i Johannes, og vers 28 her Jesus sier, tann tøyme kjemur, ta i öll tei som i grøvenen skulle høyra rødt hansara. Bara les det verset, men det hevet vi hese her atterkom og Jesus er gjerra. Og i hesum føren og viser Jesus at tøymen var ikke kommet å vise seg allment for i heimenon. Hon var fullkomlig grøyt hva det var som la honom fyrir framman. Og tøy visste han øysene at det var ikke viljegods at han just skulle færa
til Jerusalem. Og som han så ofta sjálvur vusti á, så var han feiersønnen fullkomliga undergiven og i ötlun. Hva sier han i kapitlen framan undan? Låt oss lesa kapitel 6 og vers 38, her han sier, «Jeg kommet ned av himmelen, ikke at gjøre vilja min, men vilja hansara som sendte meg.» Ta Jesus tåsar om tøy søyna, etla tøyma søyn, som ikke kommen, viser han okkon øysen i alt tøy til te som han verilega var kommen til, og te var at fer ut av krossen at luja deian, at luja krossdeian her ute av Golgata. Og så sier han øysen i hesten her, for jeg kom til Johannes 6, så sier han at rett i hesten her 6. versen, ta jeg han har sagt, tøy mun ikke kommen, sier han vi sånne bodjar, men tøy tikkara alltid i hånden. Tøy mun ikke kommen, men tøy tikkara alltid i hånden. Det som Jesus viser av her at prøver hansara hadde ikke en givet seg under vilja gods, og gjør det just så løy som taimon sjálvun liste. Tøy, som vi så i vers 4, tar tro ikke av han. Tar fjord her, og tar gjør det til, som tar sjálvur hadde ho til. Taimon nyttes ikke å spyrja Jesus eller God eller nekran annan hva tar skulle færa og hva tar skulle gjøre. Spurningren som vi så kunne se til okkon i hesen, vær løyve til hesen bodjon ikke nekmar spennande og stuttlet enn til Jesus. Jesus måtte genge etter en fastar skipan som God har i asett. Bodjaner tar kunne gjøre just som der vil då. Og i hesen versen og i hesen høpen her, som vi leser om, lærer vi hettar. Jesus omboar öll tei som vi tryggva han hava givet seg under vilja hansara og hava gjørst han til herra og i løyves synon. Brøver hansara omboa öll tei som ikkje hava givet seg under vilja hansara og best gjera just det som tar med sjálven lister, utan å hugsa at God hever en atlan vi løyvet hørra. Hetta er ein spurningur som vi kunne se til okkon. Hvordan hugsa vi i det om henta spurning? Kjenner vi okkon ikkje attor og i hesen hukkborno? Jo, såleis hugsa vi öll og i opprunalig og sindig og natur og okkara. Vi kors høyra vi det her at ja, det er så kjeiligt å være en kristen, du kanst ikke, det er sånn forbo, du kanst ikke ta og ta og ta og ta. Nei, jeg vil live frelse og gjøre som jeg sjálfur vil. Men, lett å være sagt her, såleis det alls ikke. At gjeva seg under vilja Guds å komme ut i frelse, og å liva i frelse. Det er ganske ringt å skilja, men såleis det. Øyn og kvør som heldur seg liva i frelse, tog at han vil tog han ikke vil gjeva seg under vilja Guds og gjerast hans rabatt, lever ikke i frelse, men tverstur imot bunden. Han trælur syndarinnar, sier Jesus i det neste kapitlet, kapitel 8 og vers 34. Her det stendur, Jesus sværa i tøymon, bare tekka det ur samanhengen, Jesus sværa i tøymon, sanneliga, sier tikkun, kvørt han og gjer synd trælur syndarinnar. Han og gjer synd og i hesum førenun, til han og ikkje vil gjeva seg under vilja Guds. Vi kunne säga han som vrekar Kristus. Paulus sier det såleis i en verset i 4 Korintbrev, kapitel 6, til vers 22. Han sier såleis, «Tøyt han som kattlaver og i herranon som trælur, hin frujgjøvne herrans. Og samme hatt eisen tann og i kattlaver som fralsor trælur Kristus her. Og vi kunne eisen teka 8 vers 3, og til eisen i kapitel 8, dette kjente verset, i vers 6, 8-6, «Fært og sonren gjørst tikkum frujar, vera tid av sonnon frujar.» Så sier Jesus i vers 6,
Heimeren kan ikke heta tikkun, men med heter han, tui vittne han, at verskansara ønd. Vi kan spyrja, hvorfor Jesus har talt om at heta her? Heimeren kan ikke heta tikkun, sier han. Hva mener Jesus vi? Hvor kan heimeren ikke heta tøyr, brøver hansara? Og Sverige det tøy at tøyr våre av heimenen. For jeg bruker en malbæring som Jesus sjølver nøyder ærestene, og som jeg skal vise av mine løte. Det merker at tøyr gjør det såleis som tøymeliste. Og så sier han, men med heter han, og så kommer han ved en grundgjøving, og det tøy vittne om han, at versk hansara ønd. Vi kunne kanskje spørst, da jeg vil lese etter, det ikke øyelig Jesus ikke øyelig bærsøyen, enda dømande, vi ser utsøknene her. Og i første leie sier han at heimeren heter han, og i øren leie sier han, tog vittne om at verskansere ønd. Hette ikke han elskande, nøye, rydje, frelsaren, som var kommet til gjerrar av bæra han gaua båskapen om frelse og nøye og evet liv? Jo, hette Jesus som kom til gjerrar vi nøye. Men let jeg komme minne noen av at langt i første kapitlet og her i Johannes evangelium sier Johannes såleis om Jesus. Kapitel 8, vers 14. Året var holdt og tog bostad mittlen okkara fotlor av nøye og sannløyka. Og vi så dård hansara, dård som hana, og i øynbåren sonor hever fra fægersøynen. Han kom ved nøye, sanneliga, og det underfullt. Og det størst at vi kunne glede okken og i hans her store nøye som han hever givet okken. Men han kom øysene vid sannløyka. Og i hesson føren sier han sannløykan om henda heim. Han tåsar i hesson versen om heimen og sier av verskansara og ønd. Det vil sige, han teker atlan heimen under øyt og sier det samme som Paulus sier i Rombraun kapitel 3, ødle hava synta, og ta med fatta storgods. At verskheimsins og ønd merker at menneskene og i hessen heime hava synta, hava vent gode bætje, og ikke vilja i opprunna vilja hava vi han agera. Jeg nevnte jo Jane at jeg skulle vise av hettar at Jesus nevner om at være av heimenon, eller ikke at være av heimenon. Og ta sier han i de lange talene som fra, i hessen evangelion, kapitel 14-16, her sier han i kapitel 15, og han taler til sine lærersvøyner, og han sier såleis vittar i kapitel 15, vers 18-19, ta i heimeren hetar tikkun, skulle tid vita at han over heta med åren han heta i tikkun. Våre tid av heimenon, hei heimeren elska sitt egna, men vita at tid ikkje av heimenon. Når jeg har utvalgt tikkun ur heimenon, tog hetar heimeren tikkun. Og han, jeg skal ikke si noe om det, bare lykke å nevne det her som Jesus sier her, og jeg kan også nevne det som han sier i synar bøn, 4 lærersvøyne søyne som stender i 16. kapitlet, og her kan jeg lese 3 vers, 3 små vers fra 14-16. Her han bier til fægersøyne, og han sier, «Jeg har givet heimen åretøyt, og heimeren hever heta teg, tog teg ikke av heimenon, og så ikke av heimenon. Jeg ber ikke at du skal teka deg ur heimenon, men at du skal varvaita deg fra ytlon. Deg jo ikke av heimenon, og så ikke av heimenon.» Og her gjør Jesus en skyldna og i middelen mennesker som av heimenon, eller ikke av heimenon, og det det som vi i vanligere tale og i det kallar for de som har tidsi med Jesu, eller de som har vrekan, de som frelst, eller de som ofrelst. Og så igjen det at Jesus sier vi bortkjenner kjass her, færre tid nian til høgtøyna, vers 8. Færre tid nian til høgtøyna, færre ikke enn nian til hese høgtøy, tøymoen ikke fullkommen enn, det som jeg leser i Jane. Jeg husker om
det er hvordan Jesus måtte kjenne til den her dagen, og han ber hesa bodjene for til høgtøyene. Tar høyt sjølvan herra lufsins point her tjaser, og tar tro ikke av han. Og nu fører av sted til en høgtøy, leivsæle høgtøyene, som god, og tog eisne Jesus, som jo og opprunalige hei sett stån. Og en høgtøy, her der skulle tilbya og takka gode. Jeg halte til at dette et skoladøme mennesker som religiøs, atronavarlig, og ikke har imøter at være vi her til atronavarlige for fram, men som ongan tog har givet seg under vilja Kristus her. Tro han av ødlun hjertasøynen og gjørst han til Herra og i løyvesøynen. Her var vi ikke tro av Jesus, som bodger hans at ha ikke høyt og gjørst, til å si at givet honom hjersta okkara, alt anna atronavarligt som vi kunne være vi og i pura viruslest. Ta lykkes vi taimon som vi løser om i øren kapitlet, vers 23, det stender, og tar han vi apostkon, medan han nu var, vers 2-23, medan han nu var i Jerusalem, passioner og høgtøyene, tro mange av navn hansara. Ta det så og tekjen hansara som han gjør det. Ta tro av navn hansara, ta var navn kristen. Låt meg så lesa vers 9 og 20. Ta han hei sagt dette vittor, var han verande i Galilea, men ta brøver hans var færne ned til høgtøyene, for òsne han igjen tog ikke åpen lyst, men som i London. Bodjane var færne nian til Jerusalem, som det stender i Bibelen, tog til han la så høgt, det var soretter ur Galilea her nåre, og til Judea her sore, her som Jerusalem la, her var bodjane færne sted. Etter sett han, som kunde haft givet heimon til øynast og sånn og gledene som i hesen heime, og som leivsæle høgtøyen og tøyver av ved til ikke kunde veida heimon. Høyast hon var ein av gode ansett høgtøy, og en høyle høgtøy, vite at tar ikke ville trygge av han som hei sett hana av stån. Vi vet ikke hvordan nekvar deir gink og æren Jesus så for om han til Jerusalem, til nian til Jerusalem, sår til Jerusalem, men som en løyen og godsøttande jøde får han øysene som ødlhine til hese høgtøyene. Men så stendet det av i versen her, vers 20, at han får tog ikke åpenlyst, men som i London. Jesus kunne ha tver årsøker til at han ikke får åpenlyst, men som i London. Åndret han, som langt nevnt i første verset, han ville ikke feras i Judea, vite at jødene lov honom etter løyvenom. Og som langt nevnt, tog med hans herre var ikke kommet at han skulle dødja. Hin årsøkjen kan også være at han, at det som vi leser om i 6. kapitlet, vi leser om det i 15. verset, 6-15, her stender det her, at ta inn og Jesus skilte, at tar for å komme og teka han ved valgte og gjøre han til kong, for han nian atra fjallet, holdt ansjamadler. Heldur ikke tever han kommer til, og hese feriene til gjerrar, enda male tja honom var øyt, som så flere fyrir har nevnt, til var affære ut av krossen at loja deian. Så her var det mennesker, og særlig fra til lojande jødadomen, som ville slippe å gjøre av Jesus, drepe han. Og så var det også mennesker som så opp til han som en fantastisk profet, og så opp til han til han gjør det som under, og ville slippe å gjøre han til kong. Men først til han var han var tog med hans til, eller var han kommet til. Så halde jeg skal lese tror jeg til sørste versene som er for at då som det, og til vers 11-13. Her stender, jødene løyda å ta etter honom og høgtøyene og sa, hva han?
Og I London Jack nekv tås han, mittlom fölkje. Som sa han er gaur meaver, men som sa nei, han vittløyer fölkje. Tau tala I ungen åpenlust han av 8 fyrir jødenon. Legg til merkes at I vers 11 og 13 stendur jødaner, og I vers 12 stendur fölkje. Fölkje var eisen jødar, men ta Johannes skiler I mittlen jødaner og fölkje skilst at jødaner, ja, det har vi langt nevnt, det var tar atsjonavarlige løyerne, rage eller farseerne, som man tåsar om, tar helt seg sjálva vera tar øynast og rødt og jødaner, og var bosk og motstå men Jesus her. Og så var det alt hitt fölkje, som ikke heita så med meningen om Jesus, men de fleste tro ikke å han. Og så leser jeg at det her, jødaner løyta og ta etter honom og høgtøyne, og så hver han, vers 11. Tal Jehovah sjån til øyla vekkurst, at han løyta etter Jesus, og så hver han. Men heser høtt og avgjørst ikke til rødt og motivene. De hadde skøy motiv, de hadde best 8 endamal vi honom, og vi heser er løyta etter honom, og til var at drepa han, tar lov honom etter løyven, stendig jo atter og atter. Men let meg også si at han som løyter etter Jesus vi sånn og hjärsta, og vi langslig etter at han skal gjøres frelsare, han skal også finne Jesus, og han skal finne nøye, og han skal finne frelse, eller hån. Og så stender det 12, og I London Jack nekv tås han, mittlom fölkje, som sett han gaur meaver, men som sett nei, han vittløyer fölkje. Ta vær, og framvis nekvar meiningar om Jesus. Her tvær, som sett han gaur meaver, og som sett nei, han vittløyer fölkje. Begge boar hesar utsakna våre, og rønt og vero skøyvar. Så han var nekmøyr enn en gaur meaver. Han var god, han var skaparen, herre herrana, og kongur kongana. Men så løys så som han, og så løys heva seg og suttja monk framvegis Jesus og det. Monk, kanskje de aller fleste kunne være sant om, at Jesus var en gaur meaver. Vi vet at enda Guds noktarar hava asanna at Jesus som en menneske var en gaur meaver, som gjør det neggott og verdur av vira fyrtida som han var. Så til å si at Jesus en gaur meaver, det røkker ikke. Jeg som vi sett han vittløyer fölkje, viser tåra stora blindløyga. Det ikke var jo så avsatt som det. Jesus sjálfur avværa I flere for at han måtte leta seg vittløya, at de falske profeten som styr fram. Og ennå det bruk for at avværa og I møte tøymon som vilja rengsnikva evangelium Kristusar, som Paulus sier I Galatia-brevnen 8:6. Men Jesus vittløyte ikke falskje. Han tala I sanna året fra gode, så han var jo sjálfur året som var kommet nyer fra himmelen. Så vers 13, tau tala I ungen åpenlust han av 8 fyrir jødenon. Hetta viser okkon hvordan stora makt og hvordan størst reie hese løyande og jødadømnon høtto av fölkjenon. Folk av oss fyrir løyvenon de åpen lust vi kjente Jesus som songods og som tann og var komen til gjerrar av frelsa teg. Manna øtte hever alltid vært en stor foran fyrir at mennesker koma til Kristus. Hva for folka sia om vi fyrir kalla meg kristnan og frelstan, men let det ikke foran nøkron å koma til Jesus og være frelstor. Legg ikke ui hva hine sia. Kom til Jesus.
Jeg husker om nå med enda noen at det stender et vers i Årstøken, kapittel 20, her stender det 25. verset i Årstøken, at det så løs, at reiast menneske løyer og snerro, men tann og lyter av Herran være bjergaver. Tann og lyter av Herran være bjergaver. Så skal jeg enda i det, vi har en øren åre i Årstøken, som rettelig kjent, og vi ofte endurgivet, det sender i Årstøken 3-5, heter her. Lyt av Herran av øtlån hjertatøynen, men lyt ikke av vid tøyt. Vi skulle bia sammen. Gå feier, vi takkar deg for at vi har kunnet være her i dag, og takk for åretøyt, takk for ta livande året som du giver oss i Bibelen. Takk for det som du lærte oss, gå frelsere. Vi prøver å takke deg for at du var i sin røyne og frøye, og frelse mævren som jekker nere av hjørnet, og gjør det beste som godtøyne i himmelen, sier til å gjøre feir. Takk for at du var i fire dømme for oss. Takk for at du frelse til vårt mennesken som kommer til tøyne. Vi lærer om tøyne hentor, ber at du må sikne kun enstakken som har hørst å se i det, og lærer førje land og tøyne hentor, og ber at du at du måtte hjelp og sikne. Ber at du for løktinge og landstyre, og ber at du også om feir at de får visdom til at de rettere avgjører, og at gjøre lover som samsværa vid det som du som ut her. Ta ber vi om feir, og vi letja okkom vi tøyner hentor alt somol. I Jesu dyra bra navn. Amen. Så hoksa jeg om eisne og det at Sintje en sang, og jeg halte for å Sintje hentan her sangen som byrja så løy, eller fyrsta vers sier, «Min sal nu lukkelig i våren, og synker så gled og så frå, mer frelsonar på og båren, hver vår og teg tøyende gå». Jeg skal synge hentan sangen. Min sal nu lukkelig våren, og synger så glad og så frå. Mer frelsonar på og båren, hver vår og tøy tøyende gå. Janul ljøser min fer, Jesus vinur min min trofaste frelsare, og i hans felaie fyrestrykker min venn, til heimsteg godt, og i himmelen hun hatt. Sælur og i fri have gynge, altså han vinur mun vær. Skulle og trångt have finge, og i vantan og vernt han mer. Janul ljøser mun fer, Jesus vinur mun mun trofaste frelsare, og i hans felaie fyrstrykker mun ved, til heimsteg godt, og i himmelen hun hatt. Mun bire hin tunga svonnen, tøy nøyena heve seg. Mer fralsesins morgon runnen, og natten mer brøyter ut der. Janul ljøser mun fer, Jesus vinur mun mun trofaste frelsare, og i hans felaie
Fyrir strykur mun ve til heimstæje gott og i himlen og hav. Og kletten og via kviler mun sal og her øyer hon fri. Oi stormur, oi fudjindans puilur, med säkar vi frälsarans liv. Ja, nu ljósir mun fyr, Jesus vinur mun mun trofaste frälsare. Ui hans felaje fyrir strykur mun ve, til heimstæje gott og i